Velkommen til Discgolferens svømmeskole. Nei, det er ikke det, vet du. Det er søndag, det er en ny video. Ny 900-challenge i dag på Drøbak. En bane vi har vært på før, men som nå har fått en skikkelig opppussing. Fått ordnet på noe hull, gått seg til litt siden vi har vært her sist. 900 ligger på pluss 1. Dette vet jeg er en bane som har noen hull som passer meg veldig, veldig dårlig. Og noen hull som jeg mener at jeg bør klare børde på. Pluss 1 tenker jeg er omtrent der jeg skal være. Skal kjempe for det. 900 i dag. I dag går det. Bli med, ja. Hull 1. Par 3. 70 meter. Hadde jeg hatt en lang forhand, så vet jeg hva jeg skal kaste her. Tror vi må kjøre en backhand. Turnover. Opp til høyre der. Her er det viktig bare å komme gjennom luka. Og ikke tenke på den tråden som henger der. Tråden. Strømledning er det der. Så riktig kast, mangler litt guffe, men vi skal ha fått et par. Det er lang putt for par, altså. Nei, for birdie, men det er godt å ha par på første. Uff, det er et helt greit forsøk. Selv om jeg har surret på sånne her putter før, så er ikke dette dagen. I dag er det 900. Full fokus i dag. God start, par. Nå er det i gang. Regnvær. Livet for en discgolfer. Det blir så mye regn når vi ikke er klar for det. Da er det lov å ta en liten pause. Tross alt gratis arbeid vi driver med. Jobber ikke på timer her. Dere ser hva som skjer på Drøbak nå. Det hagler. Om 5 minutter så hagler det birdier. Heng med! Etter en god liten halvtime inne i skogen her, med både regn og hagl og et ordentlig uvær som ikke vi har forberedt på, så er kastarmen litt kald. Jeg må innrømme det. Passer bra at vi kommer til et av Norges vanskeligste hull da. Par 4, 118 meter. Hull 2 er en utfordring. Nå blir målet bare å komme oss i bånden av bakken her, og så skal vi til venstre. Da lar vi river jobbe. Ja, det er kjedelig, men det er det jeg prøver på. Her har jeg egentlig valget, høyre eller venstre uka. Kjører vi backhand ned. Hopper roadrunner, kommer så opp, turner, putt. Opp, i hvert fall, cirka 3 meter. Ja, det kjentes kjent ut. Det hjelper ikke å bytte bane, kaste på samme måten. Det er ikke første gang jeg surrer litt på starten av en runde. Da tenker jeg vi bare må gjøre noe lurt. Kaste forehand. Altså. Gjør noe lurt. Kaste forehand. Gjennom noen trær. Sette denne. Som kan putte. Herre mulig. Oi, oi, oi. Hull 3. 75 meter på et tre. Vi skal rett frem, og så skal han seile ned mot venstre. Egentlig noe som pusher rett frem, og så liten sånn fin fade på slutten, så jeg er fornøyd. Da blir det lunna. Ikke la det bli en sånn runde, da. Akkurat nå så føler jeg at vi var litt uheldige med å treffe det været her, for det var ikke planlagt. Så nå, vi hadde liksom lyst til å vise Drøbak fra, oi, sant, fra en god side, men det kommer. Humøret mitt og snur, altså. Jeg skal ikke være så grinte som dette gjennom hele runden. Det er bare akkurat nå var det litt røft her. Her var det heller ikke mye, altså. Jeg har ikke noe. Du får den, da. Problemet er at jeg har ikke noe her, heller. Ja, at det går an. Utifra hvordan jeg løste det her, så tar jeg bogey, hvis jeg klarer det nå. Det kan jeg ikke klage på. Ta den. Da lever du fortsatt. Hull 4, par 3, det er 71 meter.
Jeg ser som vi har to valg, en Heiser-linje eller en Anheuser. Vi skal helt opp på toppen. Du hører at Anheuser, det er ikke forehand, det er ikke et alternativ tydeligvis. Det er for Heiser eller Anheuser. Vi går for Anheuser. Det har jo fungert så bra. Oi, oi, oi. Nei. Det var nesten oi, oi, da. Det var jo ikke så veldig bra. Litt trua da, etter den gode putten på hull 2. Tenkte jeg skulle kåle den. 20 meters putt, setter den. Ikke det, vet du. Men, kan ikke klage på par. Kommer en birdie eller to etter hvert her. Det går bra, dette. Hull 5, 82 meter par 3. Her skal vi over toppen, og så går det ned. Litt sånn spesielt kast faktisk. Litt vanskelig å vite hva jeg skal kaste. Vi ser jo ikke grunnen herfra, så jeg tror vi sender kameraen opp på toppen. Så skal du se tilbake på meg etterpå, så står her og feirer at nå kommer første birdie inn. Da er vi i gang. Nei, det blir for langt venstre. Treff nå, da. Altså, det er jo en form for putt. Litt sånn ekkel at det er litt sånn dropp bak der, men... Jeg skal ha lov til å gå for litt putter, så. Litt enig. Kommer tilbake igjen. Stopp! Værst at det blir en vanskelig retur også. Altså... Det her er jo ikke fordelen med å være lav, da. Bare dårlig til putte. Nei, det var ikke det jeg mente, men at den der er i veien. Tar den! Tar den! Hull 6, par 3, 70 meter. Jeg har hjortlusflue. Lang turnover til høyre. Spilt her to ganger før. Har acea den her faktisk. Sats på å gjøre det igjen nå. Fuse. Og smal. Ikke i nærheten. Det ble ikke noe ace. Men jeg skal gi dere et show av en putt. Sjekk denne. Vil ikke kjøpe rett til det greiene der. Heldigvis er dette en sånn god puttedag. Da har jeg litt trua, ja. Hull 7, par 3, 67 meter. Egentlig bare en lang sånn heiser. Da lar vi fellen jobbe rett frem, dumpe inn. Her har jeg fått mulighet på en birdie. Ser veldig fin ut. Traff kurven med en minutt. Oi, oi, oi. Etter tragedien på lygna, så skal ikke jeg kåle den birdien her helt ennå. Men en driver som treffer kurv. Nesten ace. Oh, en birdie! Da er vi i gang, ass. Hull 8. 58 meter. Nå er det et øyhull. Vi må til venstre for stolpen her. Bommer du på mandoen, så er det reti. Og så er det en øy. Men det er hazard hvis du bommer på øya. Så 50 meter til øya. 8 meter kurven. Da lager vi berg-x-jobbet. Håper at vi lander inn i. Litt usikker om den er god eller ikke. Tror den er utenfor. Blei hazard. Det er vel så nære linjen vi kommer. Men det er ikke noe forskjell, det. Den er enten inne eller ute, den. Den her er ikke god. Så det betyr at dette er parputten. Og i dag putter jeg greit, altså. Hjelper jo faktisk å kunne putte. Kanskje det er noe i det Håkon Kvesseth sa den gangen. Er det dette som skal til for at jeg blir norgesmester? Etter å ha satt en birdie og satt den putten der, så er jeg plutselig i humør til å begynne å skritte litt av vannet. Sola skinner, og begynner å bli hopp igjen. Det er jo et fantastisk område her. Vi var jo en tur på banen her når den var ganske fersk. Ser det gjort mye endringer siden den gangen. Lagt opp noe øyehull, tydeligere skilting, bedre bane. Dette her er jo glad vi tok turen hit. Er du glad i golf? Send golf ut på her. Discgolf her. Det er jo et kjempeområde. Og nå kommer vi inn i en del av løypa hvor det er litt lengre kast. Det gleder jeg meg til. Ikke at jeg har noe lang arm, men litt variasjon. Setter jeg alltid pris på.
900 er fortsatt i spill. Hull 9, par 3, 85 meter. Her er det Ove Bekk midt i løpet. Den bør ikke være i spill. Og så skal vi rundt sånn og ned, så kurven ligger egentlig bak den bjørka der. Så det er egentlig en forehand eller en backhand turnover. Jeg tror ikke vi trenger å gjette på hva jeg kaster da. Vi ser ikke noe herfra. Så jeg sender kameramannen bort til hjørnet, så ser vi hvordan det går derfra. I dag har jeg på riktig skjorte. Har på riktig caps. Det er lenge siden vi har sett den nå. Og dere har kanskje skjønt det på puttenivået frem til nå. Sett på musikken da. Hvis dere skal med meg, vi er tilbake. Hull 10, par 3, 87 meter. Rett frem til venstre, nede ved lyktestolpen der nede, ser vi har markert Mando. Vi må til venstre for den. Herfra ser vi ingenting, så vi sender kameramannen ut på tuppen der. Ser hvordan det går. Great da. Rett ut. Kom tilbake igjen. For smalt. Alt for smalt. Midt inn i treklinga. Make it or break it. Putte her, ass. For nå ser jeg. Den står på et sånt tårn. Tårn står den ikke på, men den står på et liten sånn høyde. Jeg trenger en god putt nå. Nei, det er... Der er vi tilbake igjen. Det var med kjente takter. Ikke bare bomma på putten. Ikke bare blir det nesten umulig retur, men den var OB i tillegg. Meter inn da. Der. Jippie. Mulig! Bare kjekke seg bittelitt, vet du, til en birdie eller to. Rett ned på jorda igjen. Ikke en NM på denne karen. Altså, en ting som jeg elsker veldig godt med denne banen her da, selv om det er veldig gode løyper og godt tråkket opp, så er det også gode skilter. Det er liksom egentlig aldri i tvil hvor man skal finne neste tid. Her ser du med en gang, opp til venstre her, og området vi spiller i. Fantastisk. Liker det, så det er litt sånn vann rundt, og litt åpent, og golfbane, og dette her er en fin tur. Til og med om du ikke har lyst til å spille disco, så kan du gå rundt for en fin tur i skogen. Hull 11, 215 meter par 3. Her skal vi passere vannet. Skal ikke det, vet du. Dette er hull 11, 80 meter par 3. Vi må til høyre for mandoen, og så legger kurven inn der. Da tenker jeg et typisk pure kast. Rett frem. Turner inn av seg selv. Mulighet for birdie. Turner litt sent. Oi, oi, oi. Jeg er nede der da. Da er det bare å stroppe dere fast for et godt kast. Oi, feil vei. Det var egentlig et ordspill på jekkestropper da, men når jeg satt den putten nå, så bare er jeg så fornøyd. Hull 12, 86 meter. Her har det vært tilbud på OB-pinner i Drøbak, så da har de bare stått opp mange. Ikke lov å gå venstre, ikke lov å gå lang. OB, ja, vi går for å treffe ved kurv, så slipper vi å tenke på alle den OB-en som er her. Vær så snill da. Vær så snill da. Uff, det er så sjukt nære med deis. Deilig. Da er vi der da. Der ingen skulle bru. At noen skulle tru. At putten sitter nu. Birdie. Da er vi jo plutselig på gang igjen. Sett den her nå da. Få i gang putten igjen. Yes, deilig. Det er så gøy å spille disc golf når putten sitter. Så lite som skal til.
begynner å bli mørkt. Har liksom litt lyst til å bli ferdig med runden da, for nå går det egentlig ganske greit. Hull 13, 102 meter. Rett frem. Beste vi fikk det herfra. Sånn som jeg puttet i dag, så tar jeg den. Nå har det skjedd innspillingsleder at det er ganske dårlig tid, så dette er hull 14, par 3, 74 meter. Kjempe i det. Det er vel et innspill for par, tenker jeg. Sånn. Den liker jeg! Den tar vi. It's a pair. Hull 15, par 4, 139 meter. Skal over toppen, den mandelen som vi måtte høre for. Og skal vi ned, og så er det rett inn til venstre. Bør kanskje kaste i hvert fall en 80-90 meter på sweet spot. Så et greit innspill, så er det mulighet for birdie. Herfra ser vi ingenting. Sender kameramannen opp på toppen. Æsj! Yes! Jeg tror ikke det er så verst. Jeg tror ikke det er så verst. Her må det jobbes. Her er det ikke mye å gå på. Må jeg trylle litt med pjøl. Er det nære? Er det... Er det innspillskongen som har kommet, eller? Er det? Ble den putt da, for par. Det er litt sånn roting. Der har vi god gammel kjenning. Er det mulig? Lave putten. Ikke det jeg trengte nå. Advarsel, utrygg is. Du må til og med satte på engelsk. Unsafe ice. Det er jeg enig. Den isen der skal jeg ikke ut på. Hull 16, 79 meter. Det er helt rett frem. Det begynner å bli mørkt. Det ligger én mer enn det tall. Jeg er på pluss 2. Jeg kan få pluss 1. Ta og trykk på like-knappen og abonner, sånn at jeg i hvert fall ser at du har trua der hjemme. Skal vise deg hvor glad. Så at du trykket på den knappen. Se hvordan jeg feirer det nå. Minner om. Vi vet det er litt umulig. Får vi 10.000 abonnenter før året omme? Gi bort hele sekken. Fyller den med disker. Hvis du ikke abonnerer, trykk på abonner. Tror det er for langt, men jeg skal gi inn et forsøk for putt. To hull igjen. Hull 17, par 4, 124 meter. Da er det bare to forsøk igjen på birdie. Trenger egentlig denne. Ut åpningen. Nå skal vi til venstre. Så er det rett frem etter det. Viktigste nå er raten bare går rett frem. Og så fader bittelitt på slutten. Ei, ei, ei. Det kikket høyere, men det kan hende med et innspill faktisk. Et forsøk. Det var et rimelig størselig forsøk, så ærlig må vi være. Men får vi et par nå, så er det nesten så det er skrevet i stjernene. Da er det bare å ta en birdie på siste. Og med birdie på siste, så har vi klart målet. Par eller verre. Det gikk det ikke i dag. Jeg har kjempetrapp birdie. Hull 18. 48 meter. I dag føler jeg at delen av løpet har jeg spilt ordentlig bra. Selv om delen av løpet har vært litt sånn så som så. Klarer jeg birdie nå, så synes jeg egentlig jeg har fortjent en 900. Noen ganger så synes jeg den er litt soft. Den her synes jeg er helt perfekt. Nå skal vi egentlig bare rett ned dit. 48 meter. Noe som går rett frem. Fader bittelitt på slutten.
Birdies har vi klart det. Alt annet så er vi off. Så vi får se. Det så mørkt at jeg nesten ikke ser hvor vi skal den. Og vi har en spotter der som står ved kurv. Og jeg kaster en blå disk. Hvis vi kjører au, så er det egentlig et godt kast, for han står i kurv. Det tror jeg sjukt nære, den skippa mot kurv. Jeg har litt tro. Yes! Og da sier vi hjertelig takk i mørket til banen på Drøbak. Fantastisk bane. Koset meg. 900 her i boks. Snart ny episode.